Som trekker i russ som allerede er i gang og stopper dette. Ring Nopara på din båt. Telefon 547239. Trenger du understellsbehandling? Nopara 547239. Vi er klar her nå ute på Revheim Servicesenter. På Steinstor? Ja, vi er jo Steinstor. Det er jo mye som skal skje her. Det er luftambulansen kommer, og ufattelig mye som skal skje her. Det må jeg da. Så det blir ganske gøy, ja. Ja, håper det. Ja, du kommer jo du også etterpå, du er tenget denne, ikke sant? Ja, vi gjør det. Ok, men da må vi ha oss litt lykke til å ha om 13-14 minutter. Bager løs, direkte fra Revheim Servicesenter med Geggy Bagrette. Tilbake til Annette. Ja, takk skal du ha. Ok, I'm going to try this one more time now. This one is for my mama, who's at home with the paint man. Direkte fra Revheim Servicesenter, og her har vi hele gjeng med folk rundt oss. Kan dere skrike litt til oss her nå? Hei, 1, 2, 3! Flott, flott. Vi skal altså nå ha en 2 timers direkte sending fra Revheimsveien Servicesenter, eller Revheim Servicesenter, SO-stasjonen på Revheim. Og det er en god del ting som skal foregå her. Vi har blant annet veltepetter, vi har... Ja, vi skal ha luftambulanse som skal lande her, og der skal være en del konkurranser og litt så forskjellig. Så da vil vi oppfordre de som er rundt forbi på veiene i distriktet, og som eventuelt kjører den veien hvor vi har Revheimsveien Servicesenter, at de tar seg en tur innom stasjonen. Der blir det utdeling av gløgg, og det blir utdeling av pizza og litt sånn forskjellig. Og før vi gjør noe mer, så skal vi høre litt på Rolls Royce og Car Wash. Air FM.
Der hadde vi en Klaros og Rolls Royce. Og da står vi her og snakker med trafikk og navnet, det må vi gjøre. Ja, og det som nå skal bli en av disse prøvene, nei, det skal ikke være farlig. Du tilsvarer jo kun ca. 10 km i timen når du går rundt med, i denne her med bilbelter. Og det bør folk tenke på når de kjører gjerne i 70, 80 og 90 og kanskje enda mer. Altså prinsippet det er at jeg går da rundt. For å forklare de som sitter og lytter, så er denne Vestepetter, det er da en bil som er satt på et stativ. Og dette stativet er motoren på, som gjør at bilen går rundt sin egen akse. Både 1, 2 og 3 ganger du stopper den vel, når jeg sier stopp? Ja, når folk blir redde så stopper vi. Ok. Da forstår jeg bare om vi skal prøve dette her, og vi har forstått det sånn at lytterne våre skal få være med på dette her når jeg snurrer rundt. Så da skal vi se om ikke vi kan gjøre i stand til en liten ekkesag her. Vi går da nå inn i denne bilen. Og vi må si, jeg føler meg ikke helt trygg, jeg. Gjør du ikke? Nei. Nei, jeg trenger ikke ha med meg noen. Skal vi se. Gjette altså. Har du å ta på deg bilbeltet? Sånn, ja. Skal vi se om det sitter godt? Ja, hvis ikke det sitter godt, så ender jeg jo i, ja. Ja, da setter vi det forsiktig. Jeg har ikke lært å gå på meg bilbelte enda her. Strammer du det litt over magen? Ja. Når du henger opp ned, så er det magebelte som holder deg. Altså når jeg henger opp ned, så er det magebelte som holder meg. Ja. Ja, akkurat. Og når du da kjører rundt i denne her, så er det viktig at du ikke rører den mekanismen for bilbeltet. For da kan du løse det ut, og så kan du falle på huet ned i taket når denne går rundt. Det du må gjøre, det er å holde et annet sted, hvis du gjerne vil holde, eller så skal bilbeltet holde deg. Ok, det var... Så skal vi ta opp litt grann på vinduet, sånn at jeg kan kommunisere med deg. Når jeg kjører, så kjører jeg først en runde en vei, så stopper jeg, og hvis du føler det ubehagelig, skal du få lov å gå ut. Ja. Hvis jeg ikke hører noen ting, så kjører jeg deg halvannen runde neste enn andre veien, og så blir du stående på huet. Og da er det viktig, du skal ikke gjøre noen ting før jeg kommer bort til deg, skal jeg fortelle hva du skal gjøre. Ja vel, ok. Da tror jeg vi skal prøve oss på jeg dette her. Jeg kan gå igjennom litt grann, hva du skal gjøre når du blir hengende opp ned. Det første, det er å kjenne at bilbeltene holder deg. Du skal henge i det. Så skal du da prøve å ta beina oppover vinduet på denne plata som er her, slik at du spenner godt ifra. Så tar du hendene i taket, som da blir gulvet. Og så kjenner du at tyngden gradvis skal flyttes fra bilbeltet over til armene og beina. Og du kjenner du står på alle fire. Når du står godt, så tar du av bilbeltet, klikker ut det. Og så går du raskt ned på knærne. For hvis du ikke går ned på knærne da, så kan hodet ditt få støyten. Ok? Og det vil vi jo ikke ha. Ok, da prøver vi det. Nå har vi altså plassert oss i denne velkjente Veltepetter, som er en bil fra Trygg Trafikk, og om ikke så alt for lenge, så skal vi ta turen rundt her. Jeg håper det kommer levende fra dette. Det var en heller ubehagelig opplevelse, men vi kan jo fortsette, vi kan prøve oss videre her. Nå gikk vi altså rett rundt, det vil si, oi! Jaha, nå, vi kjenner jo da hvordan bilbeltene får han med kvelte. Og nå står vi da på hovedet. Og jeg vet ikke om vi gjerne nå skal begynne å spille et musikk fra studio. Det er altså Katrina and the Waves og Sun Street, mens jeg da kommer ut av denne her. Never dry, and it's good when it's
døgn og rundt, natt som dag, hele året, står norsk luftambulanse klar til å rykke ut. 3 minutter etter alarmen går, er luftambulansens velutstyrt helikopterlyktene med spesialeg og profesjonell redningsmann klar til innsats. Helikopteret, uavhengig som det er av vei og ferdere, er på 4 minutter og 5D-pasienten. Helikopteret har et medisinsk utstyr som ligger nær opptrening av sykdommen, slik at legen kan starte etter en måte innbyggende. For å opprettholde tilbudet på dagens nivå er norsk luftambulanse avhengig av din støtte. Ring med den i dag, eller for mye ditt medlemskap, som er hos hos nye, ring 53-53-01. Helikopter, jeg vet ikke om dere hører så mye, men hvem er det vi snakker med? Det er redningsmann Engevik. Ja, og nå er dere ute på en treningsrunde? Nå er vi ute på en treningsrunde, ja, og så har vi lagt turen innom her i den forbindelse. Hvordan har dere ofte treningsturer? Vi har treningsrunder i forbindelse med oppjustering av mannskapen når det gjelder redningsteknikk, og i dag er en av de dagene. Vi sier takk for at dere tok turen innom, og vi får bare oppfordre folk om å støtte norsk luftambulanse. God tur videre! Ja, takk skal du ha. Nå vet ikke jeg om dere fikk med dere så mye av det vi gikk gjennom her, men de er altså ute på en treningsrunde og tok turen innom oss her på servicecenter. Og det bråkte så fint.
Men vi skal ha mer musikk igjen, og det er The Real Thing, You to Me Are Everything. Som dere har nettopp har fått inn i dag. Og hva er det som har skjedd med den bilen? Nei, det er en som har kjørt rett i bakenden på han og skudd han frem da i bilen som sto foran. Det er typisk sånn som skjer med mørke, våte veier. Ja, det, altså, det er jo en av de mest, det må jo være den vanligste årsaken til kollisjoner og sånn, at det er en kjører bang inn i rangveiene i det. Det er også rundkjøringer, det er det mest nå. Og det er, my, selv, det er mye rundkjøringer altså? Ja, det. Kan du forklare for lytterne våre hvordan egentlig det rundkjøringen fungerer? Ja, det er jo liksom den som, skal vi si, det er jo den som størst fart og kjører beint i øynene. Han har jo forkjørsrett, og den som har vært lengst inne i rundkjøringen. Jeg selv krasjet i rundkjøringen for en god måned, og fikk da heldigvis ikke skylder. Og det viste seg at jeg ikke hadde kjørt en halv runde i rundkjøringen, og han andre kom akkurat inn. Men det viktigste, det er på hverandre og, ja, på ansiktet. Ja, men Viking Redningstjeneste, dere gjør jo en god del ting. Fortell oss litt hva dere driver med. Ja, for uten bilberging og sånt noe, så driver vi jo med dykking og ja, leiting på havbånd. Vi driver med sikring av knuste vinduer etter innbrudd og etter brann. Og sikre huset så ikke kommer inn folk og sånn etterpå. Ja vel, da tror jeg vi har fått en god del informasjon fra deg om det som Viking Redningstjeneste steller med, og vi sier takk til deg. Om ikke så alt for lenge så skal vi ha nyheter her på RFM. Klokka den er nå 8 minutter på 4. Vi skal høre litt på Phil Collins og Take Me Home. Thank you.
Vi skal ha Radioaktiv med oss. Hallo? Hallo, hallo. Her har vi Radioaktiv. Og det vi lurer på i det, Innstramningene i forsvarsbudsjettet må gi forsvaret handlefrihet slik at vi kan si opp lavere prioritert personell eller flytte folk dit det er behov for dem. Nida Bergene, Victor New York, Magla Handelslag, VEF Elektroteknikk, Viking Redningstjeneste, Trygg Trafikk, Luftambulansen, Irakbruken Norge, Retto Lundberg, Rosa og Støkelsen. Det er helt sykt.
OK elektriske kan svagstrøm og sterkstrøm. OK elektriske er prisgunstig. Sjekk våre priser. OK elektriske har 20 elektrikere. Den som kommer til kunden på kort varsel. OK elektriske har 24 timer service. Thank you, Yamaha, Nutsman, Alpine, Europe, Force and Vikings, Infinity, Cat and Southern Vega. Det mange av radio-tv som fører disse anerkjente kvalitetsmerkene. Madlan Radio og TV står for god kvalitet. Madlan Radio og TV står for god service. Madlan Radio og TV har det beste innen TV, video og bilstereo. Madlan Radio og TV finner du på hjørnet av Kremsgaten og Veibakken like ved Veivatnet. Madlan Radio og TV, telefon 53 16. Vi har lov til å gjøre med alt i rute, hvem har vi for vår liv her og så i dag. Og ja, vi kan ha litt for Sam Brown. Det var veldig avansert. Alt i rute og dessuten. Hey!
Vi kommer inn.
Hei, god kveld! Klemmer deg! Hei, hei! Hallo, hei! Hei, hei! Every night we had some problems. When we worry, we make it double. Don't worry, don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Yeah.
som hadde kjørt i Rattepass var takkjøret for å få kjøpte ut. Det lærte han at han kom fra Tudelmannsbål, og det var Per Stig Haugen, som er et eget motor i Rattepass, og det var en FN-tilsynet, og det var en kjøpte Rattepass, Mandarin, og de gjorde mange kjøpte ut. Beskyttelse er det din bil trenger. Lokalavhandlingen er et høyt penetrerende oljeprodukt som trekker i russ som allerede er i gang og stopper dette. Ring Lopara ombord. Telefon 547239. Trenger du understedsvanning? Lopara 547239. I anledning er at den som råkjører på Renhemsveien i servicesenteret vil jeg rette en stor takk til alle som har bidratt til denne måneden. Altså en stor takk til Tau Bryggeri, Nidar Bergene, Pizza New York, Madla Handelslag, Vest Elektroteknikk, Viking Redningstjeneste, Red Trafikk, Luftambulansen, Stilasgruppen Norge, SO Rogaland og Stavanger Silketrafikk. Det har det vært ca. 8000 voksne og barn ute i hele Rogaland.
flere og flere til å skjønne vitsen og bruke refleks. Når elevene kommer opp i 5. klasse, så inviterer vi skolen til å gjennomføre en sykkelknopprøve. Det er en teoretisk og en praktisk sykkelprøve. Og de som da er best på sin skole, de kan gå videre i en fylkesfinale. Ja, jeg tenker på nå har du stått her i hele dag, for da har jo vår litt aktivitet på flere meter. Ja, det er alltid aktivitet rundt høyskolen. Ja, det ble jo akkurat et tivoli. Nei, det er det ikke. Det er mer seriøst enn et tivoli. Det er ikke noen vanlig karusell. Nei, ok, vi tar det. Greit, men jeg vil takke deg for at du har kommet oss i dag og demonstrert dette med bilvest for oss, og vi ønsker deg å lykke til videre i arbeidet i Trygg-Trafikk. Takk for det. Nå skal vi ha litt mer musikk. Klokken er 5:05, og det nærmer seg på vår sending. Men før vi ser helt av det, så skal vi ha Enia og og da er vi igjen fra Sinter. Vi skal bare avslutte en kort her, og så sier jeg at produsent for denne sendingen her fra Evheim Sarvestetter, det har vært Bjørn Egeland, og ansvarlig redaktør som har vært sendingen, Bjørnar B. Berg. Programleder disse to timene, det har vært Geki, og vi hører dere igjen. Og dere hører oss igjen i morgen på her og etter på 7,7 engels, fra klokken 6 av det er jo lørdagen. Men vi skal også nevne de to som har stått og spilt dette fra studio. Det er Paul Brandstedt, og så er det Tom Christian Jensen. Takk for oss. Vi hører oss i morgen klokken 6. Ta-da-da-da! Ja, nå kan vi klappe litt for oss. Ja. Air FM Rock Stereo. With less talk and more rock. Air FM, the best rock station.